Boken om åpenbaringen fra Jesus. Forfatteren av denne boka blir nevnt i starten. Den ble skrevet av Johannes, og det viser enten til disippelen som Jesus elsket, han som skrev Johannesevangeliet og Johannesbrevene, eller så kan det vise til en annen Johannes, en jødisk-kristen profet som reiste rundt og underviste i den tidlige kirka. Samme hvilken Johannes det var, gjør han det klart i innledningen hva slags bok han har skrevet. Han kaller det for det første en åpenbaring eller en apokalypse. Det greske ordet er apokalypsis, og det er navnet på en type litteratur som leserne til Johannes var godt kjent med. Man finner den i de hebraiske skriftene og i andre populære jødiske tekster. Apokalypser skildret de symbolske drømmene og synene til en profet, som åpenbarte Guds himmelske perspektiv på historien og aktuelle hendelser, sånn at man kunne se samtiden i lys av hvordan historien ender. Og Johannes sier at denne apokalypsen er en profeti, det vil si et ord fra Gud, som en profet forteller til Guds folk, vanligvis for å advare eller trøste dem i krisetider. Når Johannes kaller boken en profeti, sier han at den føyer seg inn i tradisjonen til de bibelske profetene, og at den bringer budskapet deres til et høydepunkt. Og denne apokalyptiske profetien ble faktisk sendt til folk Johannes kjente. Boken innledes og avsluttes som et brev som ble sendt rundt til 7 ulike kirker i den gamle romerske provinsen Asia. 7 er et viktig tall for Johannes. Det er et symbol på fullstendighet som er basert på den 7 dagers lange sabbatsyklusen i Det gamle testamentet. Og Johannes har vevd tallet 7 inn i hver eneste del av denne boka. Så gjennom den innledningen her viser Johannes oss klart og tydelig hvordan han vil at vi skal forstå boka. Jødiske apokalypser ble formidlet gjennom symbolske bilder og tall. Det er ikke en hemmelig kode som forutsier når verden ender. Nei, Johannes bruker hele tida symboler som er tatt fra Det gamle testamentet, og han forventer at leserne hans går til tekstene han henviser til for å finne ut hva symbolene betyr. Dessuten, det at det er et brev, betyr at Johannes faktisk tar for seg situasjonen til disse kirkene i det første århundret. Så, selv om denne boka har mye å si til kristne i generasjonene etter, må betydningen først forankres i den historiske konteksten, hvor Johannes levde, og målgruppen han skrev til. Og det fører oss til bokas første del, Jesu budskap til de 7 kirkene. Johannes var i eksil på øya Patmos, og han så et syn av den oppstandende Jesus, opphøyd som verdens konge. Han sto blant 7 brennende lys. Og Johannes ble fortalt at det er et symbol på de 7 kirkene i Lilleasia, som har blitt henta fra boka til profeten Zakaria. Og Jesus begynner med å ta fatt i de spesifikke problemene som den tidlige kirka møter. Noen var lunkne på grunn av rikdom og velstand, andre levde umoralsk, folk spiste fortsatt rituelle måltider og lå med folk i de hedenske templene. Men det var andre i kirkene som fortsatte å være trofaste mot Jesus, og de ble trakassert og til og med voldelig forfulgt. Og Jesus advarer om at det kommer til å bli verre. Kirkene går gjennom trengsler som vil tvinge dem til å velge mellom kompromiss og trofasthet. På Johannes' tid hadde den romerske keiseren Nero allerede drept mange kristne, og keiser Domitians forfølgelse av kristne var sannsynligvis i gang. Så det var fristende å fornekte Jesus, enten for å unngå forfølgelse, eller rett og slett for å følge den romerske tidsånden. Jesus oppfordrer dem til å være trofaste så de kan overvinne, eller bokstavelig talt erobre. Og Jesus lover en belønning til alle i disse kirkene som erobrer. Hver belønning er tatt fra det siste synet i boka om himmelens og jordens bryllup. Så i den første delen bygges det spennende plottet opp som driver handlingen i boka framover. Vil folka til Jesus holde ut? Kommer de til å arve den nye verden som Gud har gjort klar? Og hvorfor er trofasthet mot Jesus beskrevet som å erobre? Johannes svarer på det i resten av boka. Etter dette har Johannes et syn om Guds himmelske tronsal, og han beskriver det med bilder hentet fra mange av profetene i Det gamle testamentet. Gud er omgitt av skapninger og eldste som representerer hele skapelsen og alle nasjoner. Og de gir ære og lojalitet til den eneste Gud og skaper, som er hellig, hellig, hellig. I hånda har Gud en bokrull som er forseglet med 7 voksseil. Det symboliserer budskapet til profetene i Det gamle testamentet og den forseglede bokrullen i Daniels syn. De handler om hvordan Guds rike skal komme helt og fullt til jorda, sånn som i himmelen. Men det viser seg at ingen kan åpne bokrullen, helt til Johannes hører om én som kan, og det er løven av Judas stamme og Davids rotskudd. Han kan åpne den. Dette er klassiske beskrivelser fra Det gamle testamentet om kongen, Messias, som skulle bringe Guds rike gjennom militær erobring.
Så det det Johannes hører, men det han ser når han snur seg, ikke en aggressiv løvekonge, men et offret og blodig lam som står der, levende og klar til å åpne bokrullen. Dette lammet som ble slaktet, symboliserer Jesus og kjempeviktig for å forstå boka. Johannes sier at løftet fra det gamle testamentet om Guds kommende seirende rike ble innviet gjennom at Messias ble korsfestet. Jesus beseiret fiendene sine ved å dø for dem som det sanne påskelammet, slik at de kunne bli kjøpt fri. På grunn av oppstandelsen var det ikke et nederlag at Jesus døde, men en seier, for på den måten ble han satt på tronen, og det var sånn han overvant det onde. Så synet avslutter med at lammet og han som sitter på tronen begge blir tilbedt som den ene sanne skaperen og frelseren, og lammet som hadde blitt slaktet begynner å åpne bokrullen. Det et symbol på hans guddommelige autoritet til å lede historien til sin avslutning. Og det leder oss til den neste delen av boka, de tre sju-seriene, sju seil, sju trompeter og sju skåler. Hver serie beskriver Guds rike og rettferdighet som kommer til jorda, slik som det i himmelen. Noen mener de tre sjuer-seriene med Guds dom representerer et bokstavelig forløp med hendelser som enten skjedde i fortiden, eller skjer nå, eller som kommer til å skje når Jesus kommer tilbake. Men legg merke til hvordan Johannes har vevd alle sjuerne sammen. Det sjuende seilet inneholder trompetene, og den sjuende trompeten inneholder skålene. De som russiske dukker. Hver sjuende inneholder de neste sju. Legg også merke til hvordan hver sjuer-serie avsluttes med endelig dom, og de tilsvarende konklusjoner. Så det mer sannsynlig at Johannes bruker de tre sjuer-seriene til å beskrive tre ulike perspektiver på den samme tidsperioden, mellom da Jesus sto opp og når han kommer igjen. Det slaktede lammet begynner å åpne bokrullens første fire seil, og Johannes ser fire ryttere. Det et bilde fra det første kapitlet i boka til Zakaria, og de symboliserer tider med krig, erobring, sult og død. Nok en gjennomsnittlig tragisk dag i menneskets historie, med andre ord. Og så beskriver det femte seilet de drepte kristne martyrene framfor Guds himmelske trone, og ropet fra det uskyldige blodet deres stiger opp for Gud som røyken fra røkelsesalteret. Og de får beskjed om å hvile, for flere kristne skal fortsatt dø. Vi blir ikke fortalt hvorfor, men vi blir fortalt at det ikke kommer til å vare evig. Det sjette seilet Guds endelige svar på ropet deres. Han bringer Herrens dag, som ble beskrevet i Jesaja og Joel, og folkene på jorda roper, «Hvem kan bli stående?» Og så, helt plutselig, trykker Johannes på pauseknappen for å svare på det spørsmålet. Johannes ser en engel som kommer med Guds seil for å sette et beskyttelsesmerke på Guds tjenere som går gjennom alle disse lidelsene, og han hører tallet på de som fikk seilet, 144.000. Det en folketelling av militæret, akkurat som i 4. Mosebok kapittel 1. Det 12.000 fra hver av de 12 stammene i Israel. Men legg nøye merke til dette. Tallet på hæren det Johannes hørte, akkurat som han hørte om den erobrende løven av Juda. Men når han snur seg, ser han i begge tilfeller at disse militære bildene oppfylles i Jesus, det slaktede lammet. Så når han ser Messias-hæren til Guds rike, så består den av folk fra alle nasjoner, og det oppfyller Guds eldgamle løfte til Abraham. Det denne multietniske hæren til lammet som kan bli stående framfor Gud, fordi de har blitt kjøpt fri med lammets blod. Og nå blir de oppfordret til å erobre, ikke ved å drepe fiendene sine, men ved å lide og vitne, akkurat som lammet. Etter dette blir det sjuende og siste seilet brutt. Men før bokrullen blir åpnet, blåses det i de sju varseltrompetene, og ild blir tatt fra røkelsesalteret. Ilden symboliserer ropet til martyrene som blir kastet på jorda, og det fullfører Herrens dag. Med de sju trompetene tar Johannes et steg tilbake og forteller historien på nytt, denne gangen med bilder fra utgangen av Egypt. De første fem trompetstøtene gjenspeiler plagene som ble sendt mot Egypt, og den sjette trompeten løser de fire rytterne som kom fra de første fire seilene. Men så forteller Johannes oss at, til tross for alle disse plagene, så omvendte ikke nasjonene seg, akkurat som farao i historien om utgangen av Egypt. Så det ser ut som at Guds dom ikke nok til å få folk til ydmykt å vende seg om til ham. Og så trykker Johannes på pauseknappen igjen. En engel har med seg bokrullen som ble åpnet av lammet. Og akkurat som Esekiel blir Johannes bedt om å spise bokrullen, og så forkynne budskapet til nasjonene. Til slutt blir bokrullen til lammet åpnet, og nå får vi vite hvordan Guds rike skal komme på jorda. Innholdet i bokrullen blir forklart i to symbolske syn. Først ser Johannes Guds tempel og martyrene ved alteret, og han blir bedt om å måle og sette dem til side.
Det er et bilde på beskyttelse hentet fra Zakaria kapittel 2. Men forgårdene i byen er ikke tatt med. De blir trampet ned av nasjonene. Noen mener at dette bokstavelig talt henviser til at Jerusalem en gang ble ødelagt, eller at det kommer til å skje en dag. Men det er mer sannsynlig at Johannes følger tradisjonen til Jesus og apostlene, som brukte det nye tempelet som et symbol på Guds nye paktsfolk. I så fall er dette et bilde på hvordan Jesu etterfølgere kan komme til å bli forfulgt av nasjonene, men dette ytre nederlaget kan ikke ta bort seieren de har gjennom lammet. Det andre synet går nærmere inn på denne tanken. Gud utnevner to vitner til å være profetiske representanter til nasjonene. Og nok en gang mener noen at dette bokstavelig talt viser til to profeter som skal komme en gang i framtida. Men Johannes kaller dem lysestaker, som er et av de tydelige symbolene han bruker om kirkene. Så det er mer sannsynlig at dette synet handler om den profetiske rollen til Jesu etterfølgere, som skal ta på seg rollen til Moses og Elia og oppfordre nasjoner og herskere som dyrker avguder til å vende tilbake til den ene sanne Gud. Men så, helt plutselig, kommer et forferdelig dyr til syne. La leseren huske Daniel kapittel 7, og dyret beseirer vitnene og dreper dem. Men så gir Gud dem liv igjen, og gir vitnene rett overfor de som forfølger dem. Og det hele ender med at mange fra nasjonene til slutt vender om og gir Gud skaperen ære på Herrens dag. Ok, la oss ta en pause og tenke på fortellingen så langt. Gud advarer nasjonene gjennom dommene som kommer gjennom seilene og trompetene, men det gjorde ikke at de vendte om, akkurat som plagene i Egypt bare gjorde faraos hjerte hardere. Men lammet beseiret fiendene sine ved å elske dem og dø for dem. Og nå gjør bokrullen til lammet det klart hva oppdraget til hæren hans, altså kirka, er. Guds rike blir åpenbart når nasjonene ser at kirka etterligner kjærlighetsofferet til lammet ved å ikke drepe fiendene sine, men å dø for dem. Det er Guds nåde, vist gjennom Jesu etterfølgere, som vil få nasjonene til å vende seg om. Og dette er det overraskende budskapet til den åpna bokrullen som Johannes har plassert akkurat midt i boka. Etter dette lyder den siste trompeten, og alle nasjonene rystes idet Guds rike kommer til jorda, sånn som det er i himmelen. Så nå vet vi hvordan kirka skal vitne til nasjonene og arve den nye skapelsen. Men hvem var det forferdelige dyret som førte krig mot Guds folk? Og hvordan kommer hele historien til å ende? Det kommer Johannes til å fortelle oss i den andre delen av åpenbaringen.